50. Der har vi en god bolle. Ja. Spits. Har spilt i Landskrona, boys. Har spilt landslagsfotball for Rwanda. Ja. Vermås. Så har vi en Kingsley. Amunike. Ja. Har spilt i Landskrona sammen med Tombo. Har du også spilt i Premier League? Premier League. Du? Nei. Din bror? Ja, ok. Din bror har spilt det? Ja. Og så har vi en David Domme. Har spilt, og er forsvarsspiller, back. Har spilt i Sverige på hvilken klubb? Han er Linus. Ok. Det er i andre divisjon? Ja. Ja. Nå skal være med oss å trene da. Prøve å ta vel mot ham. Litt uheldig med snø i dag, men... Vi klarer å sparke fotball for det.